Innovasjon Norge er eid av staten og av fylkeskommunene. Og våres visjon er at vi vil gi lokale ideer globale muligheter. Det er derfor at vi har kontor i alle landets fylker, og i de viktigste markedene for norske bedrifter spredd ut over hele verden. Vi har kjemperespekt for dere som virkelig tør å ta skrittet ut i det ukjente og sats på noe som dere har trua på. Nå skal vi i fortsettelsen få høre mer om hva Innovasjon Norge kan bidra med, og hva som kreves for at vi kan være med på laget i utviklingen av din bedrift. Innovasjon Norge er som en investor som tilbyr kompetanse, rådgivning, tilskudd og lån til bedrifter med nyskapende forretningsideer. Med det mener vi at vi bare kan støtte bedrifter som tilbyr noe som ikke eksisterer i dag, eller som skal levere produktet eller tjenesten på en helt annen måte enn andre. Dette er fordi vi skal skape nye arbeidsplasser, uten å påvirke konkurransen mellom eksisterende bedrifter. I tillegg må prosjektet ha nok usikkerhet og kompleksitet, til at for eksempel private investorer anser prosjektet som for risikofylt i en tidlig fase, selv om potensialet er stort. Vi må ha tro på at teamet har relevant kompetanse og gjennomføringsevne, og for oppstartsordningene må selskapet være yngre enn 5 år. Vi skal bidra til verdiskaping og økt sysselsetting i hele Norge, og derfor har vi noen flere muligheter til å bidra innenfor distrikts- og landbruksprosjekter, uten å sette like strenge krav til innovasjon. De fleste oppstartsbedriftene vi jobber med trenger mer enn penger. Gjennom oss får du tilgang til en mentor som er skreddersydd for dine strategiske behov. For deg som tenker globalt marked fra dag 1, og trenger å teste eller skalere selskapet ditt i et internasjonalt marked, har vi akseleratorprogrammer hvor du får tilgang til veksteksperter og ledende mentorer internasjonalt. Våre eksperter på immaterielle rettigheter kan hjelpe deg med å sikre rettigheter og verdier i selskapet ditt. For bedrifter som trenger kapital, har Innovasjon Norge ulike finansieringstilbud og kan hjelpe deg med å hente finansiering fra EU. Vi har også egne programmer for deg som trenger råd om hvordan du pitcher for investorer. Vi veileder deg for å finne ut hva som er riktig for selskapet ditt. Høres det ut som du er i vår målgruppe? Gå inn på våre nettsider for å lese mer. Der kan du registrere deg. Vi samarbeider også tett med dem som jobber med næringsutvikling i ditt fylke, og anbefaler at du først diskuterer ideen din med næringsrådgiveren i kommunen, eller annet miljø som bistår gründere der du bor i en tidlig fase. Har du flere spørsmål, kan du ringe oss på 22 00 25 00. Vi i Innovasjon Norge ønsker deg all mulig lykke til med å realisere ditt prosjekt.